Det mange som ikke kjenner til den virkelige kirkehistorien. De tror at kirken i den mørke middelalder ville presse Bibelen på folk. Men slik var det ikke. Mennesket ble tilbudt kirkens egne dogmer, og Guds ord var en forbudt bok. Pave Gregor den 7. sendte en gang ut en erklæring som forbød offentlig gudstjeneste på det bøhmiske språk i Bøhmen. Han hevdet at Gud ikke ønsket å bli tilbedt på et ukjent språk. Bare latin var godkjent tilbedelsesspråk. En annen mann som våknet og reagerte på den katolske kirkes metoder og lære, var bøhmeren Johan Hus. Vi skal snart se hvor mye makt den katolske kirke egentlig hadde. Visste du at for over 500 år siden så ble Praha satt under et pavelig interdikt? Et interdikt er det samme som en slags kirketokt. Kirkelige seremonier ble ikke utført, kirken var stengt. De som skulle gifte seg ble giftet på kirkegårder, og de døde ble ikke begravet i vigsla jord, men i et hull ute på et jorde uten seremonier. Folket trodde at frelsen kom gjennom Roms velsignelser. Og dette interdiktet så vi på som en stor ulykke. Hele begynte med en mann som het Johan Hus. Johan Hus han vokste opp i fattige kår, men han ble senere rektor på dette universitetet bak oss her. Han ble også senere prest, og i det han studerte Bibelen, så han at den tradisjonelle kristendommen hadde lite å gjøre med den bibelske kristendommen. Han talte mot korrupsjonen i Rom, og han talte også imot ukristelige dogmer som prestene kom med. Johan Hus han nøt stor respekt her i Praha, og når Rom hørte om virksomheten hans her, så ba de om å få han utlevert. Og kongen og dronningen og flere andre øvrighetspersoner her i Bøhmen visste at hvis han ble utlevert til Rom, så kunne han komme til å dø. Derfor skrev de en felles anmodning til paven om at de måtte få lov til å sende en stedfortreder og la Hus bli igjen her i Praha. Paven svarte på dette med å sette hele byen i interdikt, og folket her ble grepet av frykt og overtro. Og senere så måtte også Hus flykte tilbake til hjembyen sin. Da paven ga Praha en form for kirketukt, vekket det frykt og overtro blant innbyggerne. Det ble en veldig røre i Praha, og mange ga Johan Hus skylden for alle ulykkene som hadde rammet dem, og krevde at han skulle utleveres til Romerkirkens straffeforfølgning. Hus måtte dermed flytte tilbake til sin fødeby, og der fikk han igjen tid til å fortsette studiene. Også Wycliffes skrifter fant han interessante, og han kjente seg igjen i resoneringen. Det var ikke lett for Hus å gå imot kirken som hadde så stor religiøs innflytelse. Han var selv lært opp i og oppdratt til å tro at presteskapet var hellig og ufeilbarlig, at han gikk imot Gud selv om han talte imot dem. Men nærmere studier gjorde det mulig for ham å konkludere med at den eneste ufeilbarlige veileder er Guds ord gjennom Bibelen, ikke kirkens ord gjennom presteskapet. Fortsatt til denne dag opprettholder paven at man blir frelst gjennom kirken og ikke et personlig forhold til Jesus. Nella Chiesa non esiste il fai da te, non esistono battitori liberi. Quante volte Papa Benedetto ha descritto la Chiesa come un noi ecclesiale. Talvolta capita di sentire qualcuno dire io credo in Dio, credo in Gesù, ma la Chiesa non mi interessa. Quante volte abbiamo sentito questo? Questo non va. C'è chi ritiene di poter avere un rapporto personale, diretto, immediato con Gesù Cristo, al di fuori della comunione e della meditazione della Chiesa. Sono tentazioni pericolose, sono tentazioni dannose, sono, come diceva il grande Paolo VI, dicotomie assurde. På denne tiden var det 3 paver som kjempet om makten.
Og det førte til stridigheter i kristenheten, for de lyste hverandre i bann. Alle tre var opptatt av hvordan de skulle skaffe seg våpen og verve soldater, og til det trengte de penger. Og for å skaffe dem ble kirkens tjenester, embeter og velsignelser budt fram for salg. Med stadig større dristighet tordnet reformatoren Hus mot de avskyeligheter som ble tolerert i kristendommens navn. Folk anklaget åpenlyst kirkens ledere for å være årsak til alle vanskelighetene og striden i kristenheten. Senere kom altså Johan Hus tilbake hit og var prest her i Betlehemskirken rett bak oss. Og til Roms og prestens store forragelse så fortsatte han å forkynne på folkets eget språk. Han fortsatte også å forkynne at Bibelen sto over kirken. Etter hvert ble Johan Hus stemplet som en kjetter, og han ble bedt om å møte i rådet i Konstans. Denne gangen så ble han lovt fritt leide av keiser Sigismund hvis han møtte ham. Da Hus reiste ned hit, så hadde han en følelse av at han ikke kom til å komme tilbake igjen i livet. Mange av vennene hans hadde frabedt han om å dra. Når han kom ned hit til Konstans, så ble han fanget og satt i fengsel på ordre av paven og kardinalen. Når Johan Hus ble tatt for kirkerådet her, så var han svekket av sykdom fra fengselsoppholdet. Han forsvarte det som han hadde lært fra Bibelen, og han rettet igjen krass kritikk mot kirken for deres korrupte tilstand. Når han ble bedt om å velge mellom å frasi seg det han hadde sagt og å dø, så valgte Hus å stå på det som han hadde sagt, fordi han ikke ville svikte sin herre. Han ble satt tilbake til fengsel igjen, og ble senere ført tilbake for kirkerådet her. Og når han da igjen nekta å trekke tilbake det han hadde sagt, så begynte noen vanærende seremonier. Så ble Johan Hus, han ble kledd i presteklær, og han ble bedt om å avsverge igjen. Han gjorde ikke dette, og da begynte de å kle av ham plagg for plagg, og de utsatte forbannelse for hvert plagg de tok av. Til slutt så satte de en bispehatt av papir på hodet hans. Der var det tegninger av forferdelige demoner, og også ordet erkekjetter. Og når han fikk denne kronen på hodet, så sa han: «Med glede bærer jeg denne vanærens krone for din skyld, Herre Jesus, fordi du bar tornekronen for meg tidligere.» Og så sa prelaten at de overlot hans sjel til djevelen, og de tok han med, og festet han på en påle her, og brant han. Når flammen hadde gjort sitt, så kastet de asken ut på Rhinen. Like før Hus ble henrettet, så hadde han skrevet flere brev, og blant dem var disse ordene, som han skrev etter en drøm han hadde i fengselet. Jeg er sikker på at Kristi bilder aldri vil bli slettet. De har villet ødelegge det, men predikanter som er langt bedre enn meg, vil male det på ny i alles hjerter. Kong Sigismund og biskopene var fremdeles ikke fornøyd, og ennå et liv skulle gå tapt i Konstans. I lengre tid hadde Hus samarbeidet med en mann som het Hieronymus. Når Hieronymus skjønte at Hus hadde blitt fanget, så reiste han ned til Konstans for å prøve å hjelpe ham. Når han kom frem, så skjønte han at det var ingenting han kunne gjøre, og han prøvde å reise tilbake igjen. Men han ble fanget av soldater og ble tatt tilbake hit og ført frem for kirkerådet. Og der ble han også dømt til å lide martyrdøden etter Hus. De som var kommet for å overvære henrettelsen av Hus og senere Hieronymus, var overrasket da de så at de ikke hadde smerter, og at de sang salmer til stemmen stilnet. Dette gjorde et dypt inntrykk. De to som hadde samarbeidet om å bli kvitt Hus, var kong Sigismund og paven.
I dag er det satt opp flere minnesmerker over henrettelsen som en gang skjedde her. Denne statuen holder kongen i den ene hånden og paven i den andre. Henrettelsen vakte stor forbitrelse i Bøhmen, og prestene ble enda mer upopulære. De som dømte Hus til døden, ble stemplet som mordere. Bøhmerne var blant dem som med makt prøvde å rive seg løs fra den romerske kirkes makt over deres politiske og religiøse liv. Henrettelsen av Hus vakte stor harme her i Bøhmen. Folket her mente at han hadde blitt utsatt for presteskapets ondskap og keiserens troløshet. Men interessen for Hus' lære ble bare enda større og enda mer utbredt. Paven og keiseren gikk sammen om å knuse denne bevegelsen. Og keiser Sigismund han sendte en stor hær inn i Bøhmen. Men dette folket ville ikke igjen la seg ta unna pavens innflytelse og kjempet hardt imot. Gang på gang sendte paven og keiseren en ny hær inn i Bøhmen, men gang på gang så ble de slått tilbake på mirakuløst vis. Den neste paven fortsatte å kjempe, og han lovte sine korsfarer å straffefritak for selv de groveste forbrytelsene og stor lønn i himmelen. Men etter hvert så måtte de gi opp og ta disse bøhmiske områdene med makt, og de endret taktikk til diplomati. Folket her i Bøhmen ble tilbudt trosfrihet, og de satte selv opp 4 punkter som betingelse for forliken med Romerkirken. Det var ikke så alle som var enige at de skulle inngå forlik med pavekirken. Derfor ble det splittelse. Senere så ble Sigismund innsatt som konge, og han gjeninnførte paveveldet. Og forfølgelsen av de bibeltroende kristne, den fortsatte.